like som alle andre. Og i vårt samepolitiske arbeid er det en selvfølge å ivareta alle samer i hele Sápmi. Bakgrunn, bosted, yrke, språk og levesett skal ikke bety noe i forhold til det å kunne ivareta og stå i sin samiske tilhørighet. Det er opp til hver enkelt å definere sin egen identitet. Samepolitisk råd er glad for at samepolitisk punkt er gjennomgått i vårt program. Viktige punkter som språkopplæring, utvikling av nye læremidler, satsing på samisk tilbud i barnehager er helt avgjørende for å bevare språket. Det må utdannes flere samisklærere og utvikles gode fjernundervisningstilbud. Innenfor helse fastslår vi at den samiske befolkningen har rett til likeverdige helsetjenester. SAMHS, Samisk kompetansesenter for psykisk helse og rus, er en viktig institusjon. Det er bra at vi har programmet vedtar å øke kapasiteten der. Innenfor helse er det stort behov for å utdanne fagpersonell på alle felt, som har samisk språk og kulturkompetanse. I dette arbeidet er Sápmi Alla Skola Samisk Høyskole sentral. Sannhet- og forsoningskomiteen, som skal granske for norskingspolitikken og urett begått over for sama, kvena, norskfinna, skogsfinna, vil avgi sin rapport i kommende periode. I programmet fastslår vi at Senterpartiet vil ta på alvor det kommisjonen legger frem. Å være pådriver for iverksette tiltak som kan gjøre opp for noe av den uretten som er begått. Vi er glad for at Senterpartiet vil styrke samisk kultur og formidling og støtte samisk og kvensk kultur med flere møteplasser, kultursenter, bevaring av kulturminner. Samene lever i 4 land på Nordkalotten, og en stor del lever i Norge. Vi har felles kultur og språk. Vårt program fastslår at Norge har stort ansvar for å legge til rette tvers over landegrensene. Samarbeid om samepolitiske spørsmål. Vi vil vinne også sametingsvalget. Takk.